dette to profesjonelle samarbeidspartnere som skal løfte dette til nye høyder. Vi har kjempetro på hva dette skal gi oss fremover. Jeg føler på hele gjengen her at de så gira på å kjøre produktene våre, at dette skal bli veldig moro. Ja, det jo så trivelig å komme hit og komme oppover der og se maskinen står der, og det gjort den jobben for å få dette her til. Det ser jo så hyggelig ut, jeg føler oss skikkelig velkommen. Det jo helt klart at det folk som virkelig vil lykkes fra Topams side, og det det fra Felleskjøp også. Og så jeg veldig ute etter å komme inn i dette her proffsegmentet med produkter og en portefølje som kundene vil ha. Så jeg tror det blir kjempebra. Når vi vil det samme, så det et godt grunnlag. Det har virkelig vært savnet å ha det en stor kvalitetsleverandør på dette området. Så det gleder jeg meg veldig til. Markedet lenger nord, altså der så det er veldig stort. Arrangementet av Topkam, det topper egentlig alt av mine forventninger. Det er helt bra. Det står i stil til produktene de representerer. Dette kommer til å vekse inn i himmelen. Så bra. Kjempebra.